det blir kanskje mer roligere video enn mer rolig video. En mer rolig video enn de andre, der det ikke blir sånn, ah, ho, ha, ja, du vet. Så, der skal vi ha Chubby Bunny Challenge. Hold opp. Jeg sa det riktig, ikke sant? Ja. Ja, bra da. Masse marshmallows. Og for de som ikke kan regne, er det om å gjøre å ta flest marshmallows i munnen. Og så klarer du å si Chubby Bunny, uten å tygge dem. Når man er klart å si Chubby Bunny, så kan man så klart tygge dem da. Fordi det er så digg. Men, ja. Man skal ikke tygge dem. Liksom man må tygge dem når man spiller ferdig da. Ja, ja, men liksom, ja. Du skjønner hva jeg mener da. Ja. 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 Vi skal jo ikke liksom ta dem ut og så skal de andre spise dem man har til munnen. Nei. Nei, det er bra. Ja. Hva? Bare glem det. Ja. Fordi man skal prøve å få flest mulig marshmallows i munnen, og prøve å fremdeles greie å si Chubby Bunny. Men er det sånn at hvis man putter 10 marshmallows i munnen, så sier Chubby Bunny, og klarer det bra, kan man ta flere og prøve på nytt? Eller er man ferdig når man har gjort det første gangen? Vi tar at man er ferdig da. Hva mener du? Man kan, hvis man klarer å si Chubby Bunny, kan man ikke prøve på nytt og ta flere inn? Man skal prøve å liksom stoppe munnen full. Ja, men hvis man, hvis jeg tar liksom inn de her nå, og så det er Chubby Bunny, og så klarer jeg det da, og så tar jeg flere inn og sier på nytt. Mm, det, fordi du tar, det er ikke en, du tar en, ja. Og så sier Chubby Bunny, og så er det neste sin tur. Åh, er det sånn? Og så tar du en, og så sier det neste sin tur. Da kunne ikke jeg regle engang da. Det er litt flaut, men ja, ja. Okay. Det er i hvert fall jeg har sett. Alle andre gjør det. Du starter. Ok. Kom igjen! Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Åh, jeg tenker. Det ser sånn skum. Vi godkjenner det. Chubby Bunny. Jeg sier det helt fint, jeg har vært på 3 stykker. Det var jo sånn. Sikkert du kan vite på kameraet, Mikkel. Må du spytte ut? Si det da! Han har bøtta! Da! Jeg tappte. Ja. Da er nummer 4. Ja. Chubby Bunny. 5. Chubby Bunny. Det blir vanskeligere. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Neste tror jeg den kommer til å greie. Kan ikke kaste 9 marshmallows. Du kan, men det blir litt waste. Men det ser veldig ekkelt ut. Han spiser det?
tilbake i kameravinkel. Hæ? Ja. Skal jeg hente papir? Bare sitt og underhold kameragreien når jeg skal vaske munnen. Bare sitt her og kos deg med marshmallows, du. Ok. Underhold dem om Dr. Who. Ok. Bare sett deg ned og spis litt. Spis? Sitt ordentlig opp for deg som folk, Sigurd. Du er ikke foran kamera. Jeg vet. Du vet at det går an å klippe videoen. Ja, men det gidder ikke jeg. Men det burde. Synd. Jeg klipper videoen, men det kan... Du skal sitte der. Ja. Sitt. Ja. Ja. Ikke gå over den streken der. Hæ? Ja. Ikke gå mer over den streken. Ok. Jeg skal underholde kamera. Åja, du bare... Den sleiket. Slangen bare sekket kamera litt. Nei, den sleiket. Ja, hva skal vi si taperen må gjøre da, Sigurd? Bli kvalt. Nei. Kom hit. Nei. Kom hit. Nei. Ok. Kom hit. Kom. Ok, bare la meg ta den sånn. Du skal dø i dag. Nei, la meg gjøre litt. Nei, jeg gjør det. Ja. Sett deg ned. Ja. Lengre til høyre. Vi må se døden din. Ok, jeg tror du har fått nok.